Altså, Dan Børge. Hva? Kanskje noe for... Jeg greier ikke halve meg. Hva er Førde? Velkommen. Hvordan? Velkommen. Til alle dere som ikke vet hvem jeg er, så er det Førde. Jeg tror jeg vet det. Jeg greier ikke halve meg. Jeg satt på kontoret. Hvor har du vært den? Jeg satt på kontoret, Tei. Så raser hun i over lønstry. Jeg som er sjefen her. Så satt jeg og fylde ut noen overtidsskjema. Og jeg begynte på denne jobben 1. august. Det 1. oktober var det vel, offisielt, i 89. Og innen den tiden, eller til nå, har jeg hatt over 400 timers overtid. 400 timer? Så det kom til å avspasere rett etter påske. Men det var det jeg skulle si. Og da satt jeg og så i denne monitoren på dette dvaskeprogrammet her nede. Dvaske? Altså, det finnes ikke saft i susen eller dvaskedusken i denne hele debatten. Hva? Jeg vet ikke hva det skulle, altså, men jeg tror det skulle, altså, denne, skal vi si, halvliberale sosialdemokraten som sitter. Nei, men Tor Strand, min sjef. Hans var min sjef, jeg er hans sjef. Så jeg tror, hvis vi skal få litt fart i denne debatten, så må Strand ta seg mikrofonen, og så må han gå ut. Ja, altså, han er jo invitert, han er invitert av oss til å være med her. Nå holder du klaffen på deg, ditt mange hode underholdningstroll. Jeg er sjef, jeg skal ta over. Strand, kom deg ut. Jeg skal syte for at du raser i lønnstrinn dersom du ikke holder kjeft. Jeg? Du. Strand, du kan gå ut der. Kan du ta deg en glass sherry? Fin dress du har, for eksempel. Den var mye finere enn den var på julebordet. Da var det mye spy på den. Nei, har du? Du kan ikke behandle folk på den måten der. Jeg vil... Det har vi aldri hatt, en kringkastingssjef som var... Du får to advarsler til, så går det rett ut, Dan Børge. Du kommer ut, forsvinner inn i hullet, du kommer ut igjen. Jeg bare sier det. Det er vi som kjenner han fra før, er akkurat som alle, dette her. Ja, dette som, ja, men det er jo han... Akkurat som fra Stortinget, det. Og til deg, Hagen, vil jeg bare si at det må være en misforståing at du sitter i Arks sofa. Ark, du husker Ark i valgkampen. Det som ARK? Nei, det FRK, Førdes rikskringkasting nå. Ikke ennå, forlever Ark. Og jeg vil si etter 1. oktober så var det avansert rikskringkasting, for da børja jeg. Men jeg hørte snakke om dette med kanaler og fjernsyn. Der er min overbevisning at vi må ha flere kanaler i Norge. Jeg skal huske på at i England, der har tre kanaler. Der har BBC, som er hovedkanalen. Og så har de Independent Television, som er den andre kanalen. Og så har de den engelske kanalen. Og den er det samme franskmenn. Det er samarbeid mellom franskmenn. Og det betyr også at vi kan få mer enn en kanal her. Før du hører her, altså, vi var kommet til en konklusjon her, vi... Langt på vei. Det høres ikke sånn ut. Det var bare dildal. Det kan hende bli bedre nå når jeg sitter her. Nei, men jeg vil bare si en ting, at... Førde... Det finnes andre ting her i verden enn bare å se på TV. Det er helt klart. Og til alle de som ikke har annet å gjøre enn å sitte og se på TV, så vil jeg bare si, hold frem med det. I den bygda jeg kommer fra, i Høyanger, så gjør det helt andre ting enn å se på TV. De driver med helt andre, skal vi si, produktive ting. De driver med hjemmebrenning. Hva for da? Hjemmebrenning i Høyanger. I stedet for å se på TV. Og hjemmebrenningen der, den har fått slikt omfang at det er snakk om husflid. Nei, kom an! Førde, hvor bare et sånt lite, altså sånn ansvarlig... For... Ja, et råd til deg. Dersom ikke du er i seng til klokken 4 i morgen, så kan du like stort gå hjem og legge deg i deg i seng. Ja, hør på meg, kan du? Hva slags konklusjon der? Har du? Hva er, altså, nå må jeg... Knipen her. Nå treffer jeg han stram ute i gangen her, og dette går ikke. Hvem er denne knotten i gul? Du må sette deg ned her, Strand. Strand, det er fint at du kom inn igjen. Vær litt stille nå. Akkurat hvem er dette? Du kan ikke drive oss og gå inn og avbryte programmet på denne måten, skjønner du, gutten min. Her er det sjefen for å få lov å snakke for seg selv. Og så får du holde deg på ditt kontor her, du sitter henne. Kan jeg bare spørre, hvor jobber du? Hvor jobber du? Hvor i huset jobber du? Har ikke sett det før? Nei, jeg jobber nede i skyene. Jeg har kontor her nede. Ja, men så har jeg mer eller mindre sjef for hele bygget her, skjønner du? Ja, det er det. Kan komme her og begynne å vase med oss folk her som jobber. Du er litt av en sjef. Det høres slik ut. Hva? Hvor har du kontoret ditt, sa du? Nei, nede i skyene, ja. Akkurat. Jeg har fire etasjer høyere enn deg. Ja, det er borte i Elisensen, dette her. Ja, fire etasjer over den. Jeg sitter på toppen. Jeg. Altså, dette er den nye sjefen, Einar Førde. Ja, det sier de alle sammen, det. Ja, siden jeg er sjefen, jeg er sjefen. Hva lønstrinn har du? Nei, jeg er oppe i... Nå er jeg 18 med person i tillegg, da. 18 med person i tillegg? Jeg har vært her i... Da sykker for at denne mannen kommer i 30. Dette, du er en skikkelig sosialdemokrat, du. Ja, så arbeider jeg ikke så sånn. Hva sa du for noe? Du er en skikkelig sosialdemokrat. Har du arbeiderpartifolk i familien din, kanskje? Ja, du, det aner jeg ikke noe. Men altså, jeg kommer fra Hoksen, ja, så jeg er mer fra landet. Men, ja, du kom fra Drogeten? Jeg hører du snakker dialekt. Jeg kommer også fra landet. Ja, du snakker dialekt, jo. Jeg er fra Høyanger. Hva er fra Høyanger? Vi er ikke fra byen, noen av oss. Ja, så kjenner du Hanne Andersen som... Så han er jobbet sammen med han kom fra Høyanger. Du skal høre, jeg har litt mer overtid å gjøre, men du kan bli på kontoret. Så tek meg en bitteliten støyt. Nei, du skjønner, jeg drikker bare whisky. Har du lagt inn i kontoret? Whisky? De har whisky. Ja, whisky. Kom igjen. Åh, jeg drikker ikke vin. Jeg får til denne debatten, så stikker du ut med han. Nei, men du, jeg har... Vi skal få det riktig bra sammen. Jeg har...